Andrew Thomas sin forelesning for historie og filosofi på VG2, uke 35. Ja, dette er vår andre forelesning om Mesopotamia, og dere husker at vi snakket en god del om den første byen i forrige uke. Vi skal ta opp trådene om dette, men denne gangen skal vi se på den gryende politikken i Mesopotamia. Vi skal se på hvordan byer skaper sin egen form for makt, og hvordan det legger spor til fremtiden, men også hvordan det har sitt grunnlag i de første byene og i landbrukssamfunnet som de kom ut av. Og derfor er fortsatt vann i sentrum, og i bakgrunnsbildet her så ser du en kanalregulator, hvordan man kontrollerer mengdene med vann som kommer ut fra vannsystemet og fordeles i landet rundt omkring. Dere husker sikkert i forrige uke at vi snakket om hvordan byer ble til. Altså det var denne her ringen, denne prosessen. Etter hvert kunne landbruk mate flere folk enn var teknisk sett nødvendige til å dyrke jorda, slik at man kunne betale prester, politikere, kunstnere og ikke minst teknikere. Og teknikerne gjorde gevinsten mye større, og dermed satte prosessen i gang en gang til, slik at man hadde mer mat, men hadde mer til overs, og da kunne man ansette andre mennesker og mate flere mennesker, og ikke bare bøndene. Med det resultatet at det bare fortsatte og fortsatte. Det er faktisk to måter til å se på dette, og jeg brukte nok den første forrige gang. Det er en historie om vekst. Forrige gang så bare gikk det og gikk det, og fortsatte og fortsatte. Det var en prosess der den siste fasen i prosessen mater på en måte inn til den første, og alt blir større. Det er en vekstspiral. Vi kan godt si at det er en vekstspiral som har fortsatt til vår egen tid, der økonomien har blitt såpass stor at opprinnelsespunktet, altså landbruk, har blitt nesten ubetydelig i forhold. Poenget er at det er en spiral, sånn som dette vakre bildet. Men den vanligere historien å fortelle om dette handler nok om å dele opp en helhetlig industri. I stedet for at det er en liten ting som blir større, så snakker vi om en enhet som deles opp på ulike måter. Her er det vi har i før spesialisering, kanskje i selvbergingslandbruk. Her er det bonden som gjør alt. Altså hvis bonden driver med å heste inn kornet og plutselig finner ut at han trenger en ny kniv, et nytt sigd, så må han ta en pause fra hestingen og lage den sikten. Det er han som har ansvar for helheten. Men det må ikke være der. Vi kan for eksempel se for oss en spesialisert samfunn, der det ikke bare er bonden som driver med landbruket, men at det er bonden i tillegg til en snekker, en møller, en byråkrat, og så er det er masse ting som må gjøres. Og før så er det bonden selv som var snekker, det var han selv som hadde ansvar for å kverne kornet, og det var han som organiserte det hele. Men i et spesialisert samfunn så er det flere mennesker innblandet. En oppgave deles ut til flere personer. Interessant nok så er det denne historien som gjentar seg gjennom årene, og ofte så ser vi det mønsteret ved teknologiske framskritt. Vi kommer nok til å se en utgave av dette mønster når vi studerer den industrielle revolusjonen. Fordi ved revolusjonen i for eksempel Storbritannia i 1700-tallet ser vi industrielle prosesser fordelt blant mange grupper, slik at noen grupper ender opp med å jobbe på skjedsommelige, gjentagende oppgaver, og det er mye, mye flere mennesker involvert i produksjonen av enkle gjenstander. Og som vi vet, så disse skjedsommelige oppgavene ble etter hvert overtatt av maskiner, slik at man hadde mange, mange maskiner, og kanskje en person, så vi kan godt si at vi kom full sirkel, fordi det er en person som har ansvar for hele prosessen, kanskje, men en person med mange maskiner.
Hvordan spesialisere, det er et stort politisk spørsmål, som de ser, som sagt, i den industrielle revolusjonen, men også de første verkene i politisk teori, for eksempel i Platons bok om staten, så ser vi teorien om hvordan vi spesialiserer et samfunn, og han delte opp hele byen i tre grupper: arbeiderne som lager mat, krigerne som forsvarer byen, og filosofene som styrer byen. Altså, hvis det er noen av dere som har store ambisjoner, så har dere kommet på rett sted. For at vi skal være i stand til å spesialisere en by, for å spesialisere en industri, så er det fire ting som må være på plass. Vi har snakket om noen av dem før. Overflod må du ha for å kunne trekke inn andre mennesker som ikke bare driver med landbruket. Det er først når det er mennesker som ikke sliter seg ihjel for å bruke all sin tid til å overleve, at vi kan ha mennesker som driver med noe annet enn direkte matproduksjon. Det andre er at vi trenger handel. Vi trenger ikke nødvendigvis et system for mynter, men vi trenger i hvert fall en måte til å belønne de andre som jobber for deg, eller bli belønnet. Vi trenger en måte til å selge seg selv. Og i vår tid, i den tida som vi studerer, Mesopotamia i førhistorien, så hadde de nettopp noen handelsmønstre. Noen ting var fastsatt, noen ting var ikke det. Det var for eksempel ingen mynter som alle gjenkjente eller godkjente. Det kom først i Sardis med en fyr som het Krisus. Jeg tror det var 700-800-tallet før Krisus. Men det var i hvert fall en standard, altså sølv kjente alle igjen. Og til og med det var såpass mye i bruk at det var noen som prøvde å etablere noen tariffer, som for eksempel den typen arbeid koster så mye penger, så mye sølv. Den typen vare koster så mye sølv, så mye olje koster så mye, og så videre. Så de som styrte landet lagde disse tarifferne, og vi har fortsatt noen prislister igjen på satt i stein. Ekspertise, altså vi trenger den faktiske teknologien. Du kan ikke ansette noen til å hjelpe deg med landbruket ditt hvis ikke de kan noe. Og i vår periode så hadde vi ingeniører, vi hadde arkitekter, og det er folk som smykker seg med for eksempel at de planla en by, de lagde en by, de flytta rundt på noe. De bygde en brønn. Og så råvarer. Vi pleier å dele opp førhistorie, eller gammel historie, i epoker, ut etter hvordan de lager sine økser, og hvordan de lager sine våpen, altså jernalderen, bronsealderen, steinalderen, og så videre, og så videre. Men det er ikke bare økser og våpen og den typen ting som trenger råvarer. Mesopotamia er et godt eksempel. Ikke bare hadde de en overflod av mat for å betale håndverkerne, de hadde også et annet råvare som dere antageligvis tenker på når dere tenker på dette området. Fordi arkeologiske spor viser at mange av vannforsyningsstrukturerne og strukturerne som beskytter drenert og lager av vann, slik som den som vi har i bakgrunnen her, de ble gjort vanntett av bitumen, altså olje. Petroleum ble det kalt etter hvert. Steinolje, eller fjellolje. Den var tilgjengelig i beskjedne mengder allerede i førhistoriske tider, uten at noen hadde særlig stort bruk for det. Man kunne selvfølgelig ikke brenne det, det lukte jo fælt, men den kunne brukes for å gjøre stein vanntette, for å dekke over skip eller dekke over vegger. Det er to forskjellige måter til å spesialisere, den vannrette måten og den loddrette måten. En vannrett spesialisering handler egentlig om organisering. Det er en sak om at flere mennesker jobber mot samme mål. Men det er ingen som har en bedre jobb enn andre. Det er sånn som dere gjør når dere for eksempel går til byen sammen med familien, eller jeg tenker på når vi handler julegaver, og alle har hver sin oppgave, alle går hver sin retning, men det er et formål som man har som man reiser til byen for. En nordmann ville kanskje sagt, ingen tror de er noe. Poenget er at det er like oppgaver.
Den loddrette spesialiseringen derimot er den hierarkiske varianten. Er det en som er oppdragsgiver og som gir de beste jobbene til sine undersåtter, som selv deler ut utfordringer til sine, for eksempel, og så videre og så videre. Og her, det er her vi har noen som befaler og noen som gjør. Og dermed har vi en gryende politikk. Vi har et system, og vi har makt, og vi har styring. En av verdens største sosiologer, professor Anthony Giddens, eller baron Anthony Giddens nå, han synes at det er nettopp denne typen fordelingen som kjennetegnet sivilisasjonens fødsel. Og han sier det på den følgende måten. From having a surplus, you get the emergence of classes, because some people can live off the labor of others, which they couldn't do in traditional small agricultural communities. Everybody worked. Then you get the emergence of usually a priestly warrior class. You get the emergence of organized warfare. You get the emergence of tribute and something like a state, which is really the creation of a new form of power, I think. So all those things hang together, and that was the way it happened, really, the conjunction of all those things. You can't have a division between rich and poor when everyone produces the same goods. So it's only when you get a surplus product which some people can live off and others have to produce that you get a class system. And that soon emerges into a system of power and domination. And you see the emergence of individuals who claim a divine right. That integrates with the emergence of a cosmology. You have the origin of civilization there, but it's bound up with blood, it's bound up with dynamics, is bound up with personal aggrandizement. You can't really have those things in the same way in a small village community. Tusen takk, professor Anthony. Professor Giddens, altså. Og da sa han det, klassesystem. Og når vi først snakker om spesialisering, så snakker vi kanskje om klassesystem, og alt blir politisk betent. Men jeg har fremlagt et ganske enkelt bilde om loddrett og vannrett spesialisering. I realitet så kan vi sjeldent identifisere rent vannrett spesialiserte samfunn, og på den andre siden rent loddrett spesialiserte samfunn. Og det er derfor Marx kritiseres. Han kritiserte måten til at det spesialiseres i europeiske samfunn. Og han hadde nok rett i at teknologi fører med seg klassesamfunnet, eller en viss type klassesamfunn, men at vi finner noen samfunn som er vannrett spesialiserte, det er usikkert. Det er også i og for seg usikkert om det er faktisk slik at Marx mente at det kommunistiske samfunnet var det rettferdige samfunnet, eller hvordan han mente det skulle være, fordi han lagde ikke nødvendigvis en veldig tydelig beskrivelse av hvilket samfunn han ønsket seg. Det er en sak om Marx-lesningen. Marx sitt poeng var da at spesialiseringen som vi har er en viss type spesialisering. Den spesialiseringen som deler ut noen roller til den som investerer penger, og noen roller til den som investerer lønn. Og gevinsten for hele prosjektet går helt og holdent til den som investerte pengene. Men det er ikke en nødvendig sannhet, det er ikke nødvendigvis slik det alltid kommer til å være i alle samfunn. Og det er i og for seg ikke selvsagt at det bør være slik at den som bare bidro med sine penger bør ha mer godt av gevinstene enn den som bidro med sin arbeidskraft. Uansett, dette skal vi snakke om etter hvert, men resultatet på denne analysen som vi har her, eller denne, dette bildet vi har av spesialiseringen, er at vi må i hvert fall analysere spesialiseringsformene. Hvordan spesialisere? Hvorfor spesialisere? Fordi i Mesopotamia så var ikke dette innført ovenfra nødvendigvis. Som vi fant ut i forrige uke, var det nødvendig. Og det ble veldig mange små lokale spesialiseringsformer, små lokale organiseringsformer, lenge før det ble en ordentlig stor stat, der det var den store byen som styrte landbruket og landet omkring. Men det var som sagt nødvendig ut fra de fysiske rammebetingelsene for landet. Det er ingen som klarer å omorganisere en stor elv som Eufratisen på egen hånd.
Dette må koordineres, man trenger samarbeid. Du kan ikke bare skape et myr ved siden av landet ditt og forvente at det vil drenere seg selv, eller lage en kanal fra elva til landet ditt gjennom naboens land og forvente at du skal kunne ha et fredelig liv. Du må forberede deg på at da kan naboen finne på å bruke sin øks for noe helt annet enn å hogge ved og være litt sinne på deg. Så samarbeidet var nok viktig. Et av sporene vi har om hvordan samfunnet var organisert i denne perioden er templene. Tempeltjenesten virker å være overalt i denne kulturen, og inntil forholdsvis nylig, eller inntil 50-tallet for eksempel, trodde mange historikere at samfunnet i Mesopotamia i førhistorien var styrt av templene alene. Det er nok ikke tilfelle, men det er nok sant at templene hadde en stor rolle i organiseringen av landbruket blant annet, og ikke minst fordi templene eide en god del av landet. Det vi antageligvis kan si nå, er at templene styrte veldig mye ved begynnelsen av våre perioder, kanskje jo nærmere vi kommer året 3000 før Kristus, og jo nærmere vi kommer året 1000 før Kristus, eller 1500 før Kristus, så styrte og, kongene, og templene ble stadig mer sekulariserte og brukt og manipulert av kongemakten. En av fordelene av en institusjonsorientert organisasjon, eller en tempelorientert organisasjon, var at visse mennesker var befritt presset til å tjene nok penger, eller dyrke nok mat til å overleve, slik at de kunne vie sitt liv til landbruket. Og den ordningen har vi den dagen i dag. Hvorfor får dere stipend for å være elev og ikke lønn? Dere jobber jo. Men forskjellen mellom stipend og lønn er at stipendet er ikke nødvendigvis knyttet opp til arbeidsplikten din. Det er, og heller ikke er det en lønn som er fortjent av arbeidet ditt. Det du gjør med din tid i studiene er nesten likegyldig. Og vi har også stipendiater som forsker på universiteter, for eksempel. Og i noen samfunn så får prester stipend. Poenget er at de skal ikke få en lønn for arbeid. Dems tid, dems person skal frigjøres på en måte. Og da kan de vie sitt liv til noe edlere. Og den ordningen hadde vi også i oldtida. Disse edle formålene inkluderte blant annet å forske og organisere landbruket. Tempelet hadde råd til å eksperimentere, og det ansatte folk hvis oppgave var bare å organisere og effektivisere landbruket. Prøve ut nye ting, og bruke og koordinere folk. Hvis det er noen som mistet sitt land, så kunne de omfordele landet. Hvordan vet vi alt dette? Jo, fordi vi har, selv om vi egentlig har få ordentlige bøker fra denne tida, og i hvert fall ingen historiebøker, så har vi tusenvis av skriftlige levninger som vi kan tolke. Noen av dem er i bildeform, sånn som det bildet som vi har her på en vase, som viser at mennesker tar sin mat, tar landets frukt, til tempelet, eller til guden som er helt øverst, eller presten som kanskje hadde en stolalignende skjerf rundt livet. Men vi har også skriftlige kilder, og de forteller oss ingenting. Egentlig så forteller de ting til sine opprinnelige lesere. Budskapet deres er fullstendig irrelevant for oss, men de gir oss et genuint innblikk i hverdagen til Mesopotamias arbeidere. De forteller oss om råvarer som er brukt til store prosjekt, om eiendom som selges og kjøpes, om planer om byprosjekt og avtaler mellom ulike parter. Og det er kanskje klassen som lager slike tegn på stein som organiserer dette samfunnet, de religiøse og de byråkratiske. Og det er fortsatt tusenvis av sånne gjenstander igjen som ikke har blitt forsket på, og som ikke har blitt tydet og lest. Så hvis dere leter etter en karriere i fremtiden, så er det mye å gjøre i dette feltet. Og selv om det var en misforståelse som førte historikere fram til konklusjonen om at landet ble styrt av tempelet, så er det en kjerne av sannhet i det. Fordi kongene som organiserte landet, slik landbruket krevde, de brukte uten tvil tempelets tjenere til det, også etter at tempelenes politiske makt var blitt ubetydelig.
Og det var bøndene som trengte organisering, som trengte en høyere makt til å koordinere de store vannprosjektene, for eksempel. Men kongene og templene, de hadde veldig godt av det. Og dette mønsteret kommer vi til å se igjen og igjen. Mennesker trenger en tredje part til å løse deres problemer. De trenger noen til å megle, sette i stand, bedømme, organisere handel og så videre. Men etter hvert blir de bedt om å gi diverse tjenester i retur for denne ledelsestjenesten. Kanskje skatt, kanskje militærtjeneste, kanskje landet deres som kan brukes til militær formål. Og da oppdager de en vakker dag at de ikke bare har bedt en objektiv venn om å bidra i en enkel situasjon, men de har gitt noen makt over dem. Og det var nok slik de små bystatene i Mesopotamia ble til en større enhet etter hvert, i stedet for å hete Ur, Babylon, Uruk og Nineveh, så begynte det å hete alle sammen landet. Og slikt blir det imperier av. Vi skal snakke mer om imperiene etter hvert, og hvordan de første imperiene utviklet seg til det persiske riket til slutt, og hvordan det i sin tur fødte på en måte de greske og de romerske imperiene. Men jeg har prøvd å holde denne forelesningen kort, nettopp for at dere skal kunne høre på noe annet, og denne gangen på engelsk. Og det er denne podcasten her, The History of the World. Den podcasten om The Standard of Ur er en av de tidligste, og er veldig relevant for vårt arbeid. Så hører dere på den før neste uke, så er dere godt forberedt.